også en helt naturlig måte å være på for barn, å lekeslåss blant annet. Og det er jo nettopp det, for det er også poenget at lekeslåssingen har en verdi i seg selv. Man liker aktiviteten, man trives i den, og alle som er med i den trives i den, og det øyeblikket noen ikke liker lenger, så går de ut av den. Og det gjør at når alle som er med i den leken prøver å gjøre det de kan for å opprettholde den, så er det noen som altså går du litt for langt, så justerer du det med en gang, og du ser på la oss si du har en partner som du leker sammen med. Du justerer det hele tiden etter ansiktsuttrykk, eller liksom, hva den sier, sånne ting. Hvis du slår litt hardt og sier nei, ikke gjør det, sånn, så slår du svakere neste gang, så du blir ekstremt flink til å justere deg hele tiden etter et annet menneske, som er en viktig egenskap da, å ha. Og den læringen som et barn kan få fra en sånn lek da, ser ut til å være liksom helt unik, og hvis vi ikke tillater at barn får for eksempel lekeslåss, som vi sier at man tenker at det er negativt, at det er noe sånn vet ikke, lære aggressiv atferd eller noe sånt, så tar vi fra det en læringsarena som de kanskje ikke, eller hvor de får lære ting de ikke ville få lært noe annet sted, som er veldig verdifullt sosialt sett i alle mulige sammenhenger. Fordi den lekeslåssen er ofte sånn at det eskalerer til at det blir grining, og da, det er det man vil unngå. Ja, det er kanskje det man må gjennom da, liksom, og jo tidligere jo bedre. Altså, jeg husker Ellen Beate hadde tror veileder en doktorgrad hvor en kar, jeg husker ikke navnet hans, men han hadde filmet og forsket på liksom, veldig små barns lekeslåssing da. Og det han ofte hadde sett, liksom, en 2-åring lekeslåss med en 4-åring, så ser han det at 4-åringen veldig ofte liksom, har sånn selvhandicapping, da. Han slåss med en arm eller slåss på knærne. At, liksom, det som var fascinerende var hvordan liksom, du kunne fint ha en lekeslåssing med en 2- og en 4-åring, en 2- og en 5-åring, som var rettferdig fordi at den eldste skjønte at jeg kan jo gruse den lille småen her. Det gjør jeg ikke. Så jeg liksom, for det er ingen som liker å leke med sånn, hvis du har liksom, god lekeerfaring, så lærer du veldig fort at å være en drittsekk er ikke noe bra. Det er liksom en av de grunnleggende erfaringene der. Da. Altså, hvis du gruser den lille småungen, så har du ikke den samme sosiale omgangen med andre barn i barnehagen. Så det de gjør veldig naturlig, da, er at de slåss på en måte som gjør at det blir rettferdig, og det har det gøy, og det kan være som lærermesterrolle, da, hvor du viser det lille barnet ting og tang og sånt. Så hans poeng er jo som at hvis du ser en 5-åring slåss med en 2-åring, så skal du ikke umiddelbart slutte deg til at nå er det en skikkelig sånn, nå burde vi liksom gripe inn som voksne og redde en litt småing. Kanskje det faktisk er en kjempeverdifull læringssituasjon for begge to. Det var veldig mye jeg tenkte på, men det er så mye av det du lærer deg da, med å være på en måte veldig empatisk og justere det andre mennesker som er så viktig, og det er jo en viktig forskjell på en måte på idrett og lek, for eksempel. Det er sånn, hvis barn går ut og, jeg ville sagt liksom, leker fotball da, eller gjør noe fotballinspirert, men i en sånn lekende kontekst, så gjør de det de kan for å opprettholde spillet. Sånn, også hvis noen merker at laget er litt urettferdige, så kan det være at da går noen ut og ikke vil være med lenger, og da endrer du på laget så de blir mer rettferdige, du tilpasser hele tiden. Hvis det er noen som, altså en kort person blir stående i mål på den andre siden, og du merker at oi, det gjør litt urettferdig, ja, men da endrer man størrelsen på målet på andre siden, så det er litt kortere, så det skal bli mer likt, sånn at alle har det så gøy at vi får fortsette å spille fotball. Og det ser du veldig godt. Jeg har bommet på ungdomsskole. Jeg har sett de flinkeste, de elevene som har mest bakgrunn i fotball, som virkelig er gode fotballspillere, ofte sånn ledertyper. Da. De er sånn, med en gang lagen er litt rettferdig, så hopper de opp på andre siden. Og de har sånn veldig god blikk for det der. Da. De er ikke bare ute etter å vinne, de er ute etter å ha et sånn godt spill. Liksom. Og det er en tydelig forståelse at liksom, det er ikke noe gøy å spille fotball hvis halvparten av folka her synes dette er bare urettferdig.